I år det kommet noe nytt som heter egen personskonto. I dag skal vi få svar på hva det og om det noe du og jeg trenger å forholde oss til. For første gang nå så får du din egen konto for pensjon. Det egen pensjonskonto. Her samles pensjonssparing fra nåværende jobb og fra tidligere jobber. For deg så betyr dette at du får en enklere og bedre oversikt over pensjonssparingen din. Du får mer pensjon for pengene. Og ikke minst så kan du nå velge hvor du vil ha pensjonssparingen din plassert selv. Veldig mange synes pensjon vanskelig, og det tryggeste å prate med rådgiveren din i banken. Rådgiverne flinke på pensjon, og de hjelper deg med hva du bør gjøre.